Er ikke lett å reise seg, når man liksom kjenner Guds nærvær så konkret. Men jeg vet også det at det er mennesker i rommet som tenker, er vi ikke ferdig snart? Skal vi ikke... Fordi vi er forskjellige, og vi er forskjellige i vandringa. Men jeg tenker på dette her som har blitt gjentatt her, etter fokuset på Jesus. Og han er verdig all vår tilbedelse. Ja, preking er en ting. Men det her med å ha hjertet vendt imot ham, uansett, det er så viktig. Hvis dere har lyst til å fylle opp med kaffe og alt sånt, så gjør det nå, sånn, på en måte, hvis dere kjenner at... for det er ting her som er lov å spise, så dette her er ikke underholdning, men så vi har ikke laget popcorn. Men det finnes ting her som hvis dere er tørste og sånn, så dere kan hente det akkurat når det måtte passe. Ja, takk. Midt i spotlighten. Rett og slett. Egentlig så var det sykt godt nyttår. Jeg har ikke sett det siden i fjor. Nei, jeg har ikke det. Og kommer hit opp, og dere serverer det beste av det beste av det beste av hver. Så jeg kjenner meg skikkelig hjemme. Veldig godt, så får jeg virkelig merke at det er... ja, jeg husker jeg prøvde å si til Is, hvor ble det all snø, da har jeg bare skryt alt sammen. Og nå har dere begynt å få det der, og det var ikke sånn i begynnelsen når jeg reiste opp her for litt over 10 år siden. Da var det litt sånn, hvor er all denne snøen dere har klaget på? Nå har dere fått den. Ja. Ikke det at jeg er så glad for det, for at det er utfordrende. Men det er også spennende å se at dere faktisk har valgt allikevel å komme. Jeg har jo sett noen bilder om folk som har vært innesnødde og litt forskjellige. Og det er litt artig, for det ene bildet som jeg la ut av, at vi kjørte rett i, altså det var så hardpakka, så selv om man tenkte her er det bare å kjøre, så skulle det være hardpakka en del i byen her. Og det var så spesielt fordi at kaos samler folk. Det er ganske sprøtt egentlig, kaos samler folk. Og det som skjedde i den forbindelsen der, når vi, altså, vi skulle egentlig ut og kjøre da vi skulle, hadde noe æren også. Og så ble vi jo sittende fast. Og så kommer altså den ene etter den andre av folk for å hjelpe til. Og det blir så god dialog, det blir så god samtale, det blir liksom en sånn, plutselig så er vi litt i samme båse alle sammen. Han som egentlig ikke brøyte der, han hentet traktoren og begynte å brøyte. En ung gutt kom med en sånn der sak for å få staket opp. Plutselig så, og det er noe med egentlig, det er noe nesten profetisk med det. Kaos setter Guds folk i aksjon. Og jeg kan ikke noe annet enn å tenke det at jeg håper at alle slags former av kaos faktisk gjør at vi samles. Og at vi ønsker å samles, at vi ønsker å hjelpe hverandre i stedet for å sitte på hver vår tue. Og det er viktig at man i den tida som vi nå lever i, at vi ikke på en måte sitter hjemme og venter til stormen er over. Og det er så mange som har valgt det. Og jeg skjønner det en stund, men jeg skjønner ikke det uke etter måned etter måned etter... Det er snart 2 år, folkens. Ja, snart 2 år har vi vært nå i en merkelig situasjon av kaos. Og alle venter på at normal skal være, skal komme tilbake igjen. Og Gud, han er den, altså, Hellig Ånd, han svevde over kaos. Hvis du ser det helt i første Mosebok, det var kaos. Og der var Hellig Ånd, han var til stede. Og det var der han var, når Gud talte da, så skjedde det. Og når Gud taler, så skjer det. Og Gud har talt utover den tida vi lever i, og det vil skje som han har sagt. Og jeg tror det er viktig at vi kobler oss på det han ønsker å gjøre. Og jeg selv merker jo det at det er veldig fort gjort å ha sånne nyttårsløfter. Er det noen av dere som har det i den uvanen? Bare liksom, nei, det var vel godt at dere ikke har det. Jeg skal be for dere, skal kaste ut den der demon-greia der, og det var løfter som man ikke kan holde allikevel. Oi, sånn.
Det var litt bedre lyd, kanskje. Det var litt mer behagelig. I hvert fall, jeg er jo den som da gjerne benytter meg av mulighet, men jeg begynner alltid i romhjulet ja, med livsendring. For da er jeg liksom så fedd opp, jeg skal jo bare ha plass, så skal jeg ikke begynne på nyttår. Men jeg hadde noen planer for denne helgen. Jeg hadde noen planer for denne helgen, fordi at jeg tenkte, vet du hva, at Gud, vi kan ikke bare fortsette å bare møtes og møtes og møtes og møtes, enda jeg elsker å møte alle dere, men det må være noe med at det må genereres, at noe settes i bevegelse. Ikke bare at vi samles og koser oss, og vi synger, oh, yes, she's beautiful, og alt det her. Og så går vi hjem, og så setter vi på en kopp te, og så tenker vi til neste møte, og så, oh, beautiful, yes, you are. Altså, det er det å komme i gang, og derfor så var jo Ike som sa, vi kaller det kickoff. Ja, så vi kaller det kickoff. Og jeg hadde jo egentlig da en tanke og en plan, et ønske, av noen som jeg kjente Gud hadde lagt i hjertet mitt. Men det er ikke alltid at det som man legger i hjertet er kanskje så lett å få til akkurat i den timingen. Det betyr ikke at det ikke er av Gud, men det betyr at det er ikke alltid så lett å få det til akkurat på det tidspunktet som man hadde tenkt. Fordi at det jeg hadde ønsket om å gjøre, og der visste jeg da at jeg kjenner, altså som vi sier hjemme hos meg, jeg kjenner mine pappaheimer. Så det jeg tenkte, jeg skulle ikke si noe til dere som kommer på møter. Jeg skulle ikke si noe om det. Og så skulle jeg være fraværende på fredag. Og dere skulle be og lovsynge, og jeg skulle gå ut. Det var tanken. Men hadde jeg sagt det, så er jeg litt usikker på om dere hadde liksom bare be og lovsynge. Hva skal vi det for da? Hvor hjem skulle vi bare det? Jeg vet ikke om jeg gidder det. Det er jo masse snø ut, og jeg har jo andre ting jeg kan gjøre. Vi får ta det når. Vi er ikke så lett å... For tanken min var rett og slett det at jeg... Hvis jeg skal inspirere andre til å gå ut, så må jeg også gå ut. Så må jeg også gå foran, og jeg må også være kreativ. Jeg må også være den som er en menneskefisker som bruker tid på det. Og det gjør jo jeg hele tiden, det er ikke det. Men jeg har lyst til at disse helgene skal være mye mer at vi jobber sammen som et team. Noen går ut, og andre ber. At vi jobber sammen som et team denne helgen. Det er ikke alle dere som synes det er greit å gå ut. Men mange av dere er veldig gode på det å bare backe i bønn. Og da trenger ikke å sitte hjemme, da kan du stå og være i et fellesskap og backe i bønn. Og jeg har et ønske, altså, hvis jeg kan få ønsket mitt oppfylt, da, for å bruke det ordet. Jeg kan ikke si at dette er Gud, men jeg kjenner at dette er noe som jeg kjenner drar. For mitt vedkommende så ønsker jeg at disse helgene skal være at vi samles på fredag, og det er bønn og lovsang. Så går jeg ut, kanskje med en eller to, men jeg går ut og jeg går på de stedene folk sitter og faktisk trenger Jesus. Mens dere ber. Forhåpentligvis da så får jeg kontakt med en eller flere, som jeg da igjen møter til kaffe eller lignende på lørdag formiddag. Som jeg da får med meg på møte på fredag, nei, på ettermiddagen på klokka 3 og eventuelt klokka 7. Og så har vi da møte selvfølgelig på søndag, og så er jo den store drømmen, så har vi dåp på søndag ettermiddag. Yeah, amen. Come on. Hallo. Yes. Ikke sant? Altså, er det mulig? Ja. Er det mulig? Dette har jeg kjenner i hjertet. Jeg har lyst til å gå ut av boksen, jeg har lyst til oss å strekke seg. Jeg har lyst til at vi skal praktisere det vi tror på. Det er ikke alle som synes det er behagelig å gå på utsida og gjøre ting. Men vi som kjenner det i hjertet, kan ikke vi gå da med ryggdekning? Ja. Sant? Man er ikke noe mer tøff eller mer heldig om man er ute på gater og streder. Men det her med at å fungere i det kall og den salvelsen man er satt i, så er det viktig at noen gjør det også, ikke bare at vi samles på denne måten. Og jeg synes jo dette er helt herlig, men jeg tenker, ja, men det sitter folk der ute. Ja. Det sitter folk der ute. Og så selvfølgelig så kommer dette her dumme viruset der, og så stengte de jo, altså nå er det jo ikke noen skjenkesteder, det er jo ikke folk i gata. Så da er jeg her. Må dere holde ut med meg i kveld.
Halleluja, halleluja, halleluja. Det skal jo gå bra. Det skal jo gå bra, så bare be hardt. Nei, dropp fasten. Det er ingen vits i. Men i hvert fall, det er liksom, det er ønsket mitt for at disse helgene skal bli mer, enda mer på utrustning, enda mer på at på lørdagene så kjører vi bondgass på utrustning og alt med sånn forskjellig, men vi ønsker å høste inn sjeler, høste inn sjeler. Og det at vi får nye mennesker inn på møtene, det holder oss våkne. Ja, det betyr ikke at ikke jeg er veldig glad i dere og vil være sammen med dere, men dette er ikke en koseklubb, dette er ikke en forening. Vi er satt her i en tid som denne for å høste inn sjeler for Guds rike, og Jesus Kristus kommer snart. Og det har alltid vært viktig, men det er enda mer viktig nå å faktisk praktisere det vi tror på. Hvis vi tror på Jesus Kristus, som at han virkelig er den han sier seg å være, og hvis Jesus er Herre, så betyr det at da, han sier, hvorfor kaller dere meg Herre, Herre, og gjør ikke det jeg sier? Og det er ikke et sånn her, å, nå er forsiktig, du skal ikke fordømme noen. Nei, men kanskje vi må begynne å snakke Guds ord rett ut som det står. Og nettopp er det fornærmet noen. Ja, og så, kom deg ned på kne for Jesus og omvend deg fra det å bli fornærmet hver eneste gang noen sier at du skal følge skriften. Rett og slett. Og vi er spesialdesignet på forskjellige ting, men vi har ingen unnskyldning til å legge Guds ord til sides for å gjøre vår egen greie hvis vi har gitt livet vårt til Jesus. Og så som du gjorde når du ba, du delte det du ga, jeg kjente Guds ånd, det var så enormt, jeg har aldri hørt det sånn, Jorunn. Det var så sterkt å bare kjenne hvordan Guds ånd var over deg og i deg i det. Og, jeg vil ha mer av det. Mer av det. Kan jeg få lov å dele nå? Og så kommer den, jeg tenkte, jeg så ikke den komme. Og jeg tenkte, wow! Ikke sant? Altså, dama kan jo nesten ikke gå, altså, dere må bare be for deg, for hun skal danse ut herfra. Det er ikke snakk om at hun kreker seg og går det, hun skal på møte, og det som kommer ut, det er ikke noe klagesang, nei. Nei, det er en sånn utrolig proklamasjon, men jeg kjente jeg ble helt satt ut, altså. Jeg vet jo, Jorunn har mye på lager, men den der så jeg ikke komme, altså. Men hvor er resten av Guds folk? Hvor er, ikke sant? Og jeg tenker, ja, jeg har lyst til å koble meg på der. Kan du smitte meg litt med det der? Da kan bli du forlegen. Jeg mener ikke det. Men, ja, men det var så sterkt. Ja, det var så sterkt, og jeg tror vi kjente det alle sammen. Og hvordan dette her var når dere kom sammen, ikke sant? Ja, jeg tenkte, når jeg kom til menighet første gang, det var en glad gjeng. Det var en gæren gjeng. Det var pinsevenner av verste sort, måtte jeg på å si, eller beste sort, alt ettersom. De var jo helt gale. Men de lo, og de jublet, og de danset, og de ba, og de priset Gud. Og ja, kanskje ikke alt var like smart da, men det var i hvert fall liv i huset. Ikke sant? Det er jo mer liv i statskirka enn det er i denne gjengen her. Sorry. Men sånn er det. Ja! Ja, men vi er jo tafatt gjeng da. Jeg må jo si det, er jo liksom. Ja, og ja. Ja, takk Jesus. Ja, takk Jesus. Takk Jesus. Ja da, du er ikke i lønnkammeret nå. Nei. Nei, du er ikke i lønnkammeret nå. Det er ikke snakk om en stille visken, det er snakk om å uttrykke det man har på innsida. Og vet du, når du kommer sammen med våre landsmenn som er kommet fra andre lender, nå skal jeg høre, altså, før de blir fornorska, og de blir ødelagt av oss, så de ber, de er så inderlig, og så, dette er så mye, det er så mye på en måte, kanskje mye av støy, men jeg vil heller ha støy enn den der en aller største tystnad. Så jeg liksom lurer på litt om, ok, hva skal jeg dele da? Ikke sant? Hva skal jeg dele? Og så tenker jeg rett, vet du hva? Vi hadde en fokus på her med det å se Jesus. Det å se Jesus. Det er at hjertets opplyste øyne
så vi ser ham. Og det ikke bare den dagen vi kommer hjem. Det ikke bare liksom, den dagen vi flytter hjem til himmelen. Da skal vi se ham. Da skal vi liksom. Det snakk om dette her med faktisk å, at Kristus må få åpenbares i oss og gjennom oss. Så Kristus blir synlig. Så mennesker ser han i oss. Og det faktisk noe som vi må ta tak i. Og jeg vet ikke om noen av dere har følt med noe spesielt. Jeg har jo drivet av streama og styret av ordnet og hun har streamet opplegget. Jeg har holdt på med dette hver onsdag nå siden, ja. Og så slutta jeg plutselig i romhjulet. Og det var egentlig nesten samme dagen. Så jeg bare bestemte meg for at, nei, nå skal jeg ikke gjøre det. Nå er jeg ferdig. Og så delte jeg det ordet jeg hadde fått, rett og slett, for 2022. Og så sa jeg at, ok, nå endrer det seg. Nytt kapittel kalte jeg denne episoden. Og rett og slett fordi at jeg ønsker at vi skal, for min del i hvert fall, så ønsker jeg å... Det var bra, det som var, men det handler om at jeg faktisk skriver historie. Skrive ny historie nå. Skrive ny historie i Jesu navn. Og så jeg har da switchet over til at jeg benytter meg av den andre Facebook-siden min, hvor jeg faktisk øker sendingene mine. Hvor det blir mer spissa, mer undervisning, mer sånn type ting. Og det blir delt på det viset der. Men i den, i den sendingen der som så løftet jeg opp et skriftsted. Og jeg har lyst til å på et eller annet vis ta det. Det er egentlig tre skriftsteder, så hvis du har med deg Bibel eller Mobibel eller hva enn det er for noe greier du har, så, og hvis du noterer, så må du gjerne gjøre det. Fordi at... Skal vi se, jeg kan jo ha denne litt nærmere. Det skriftstedet som jeg rett og slett bare kjente landa så sterkt i min ånd, det står i Markus 4. Markus evangelium. Og det er liksom, jeg bladde forbi det, men jeg kom tilbake til det. Jeg kjente at jeg ble dratt imot dette skriftstedet. Og jeg har lest det så mange ganger, men allikevel plutselig så var det sånn at, vet du hva, dette er et ord som jeg kjenner er, lander veldig i min ånd for den tida som vi er på vei inn i. Markus 4. Og da... fra vers, eller det er egentlig 4.22, kanskje med 23 år for den saks skyld, men i Markus 4.22 så står det at det ingenting, er du klar over hvor mye ingenting er? Ingenting er skjult som ikke skal bli åpenbart. Heller ikke er noe blitt gjemt uten at det skal komme for dagen. Og så står det noe om at den som har ører, eller altså hvis man har ører, altså Gud har skapt oss med ører fysisk, ja, til å høre fysiske ting, men han har skapt oss med et øre til å høre ham. Hver eneste nye skapning er skapt med et godt sett med ører som er i stand til å høre Guds stemme. Og folk er sånn, ja, men jeg hører ikke. Ja, men vet du, Gud har skapt deg til å kunne høre. Så det å faktisk søke han for å kunne høre hans stemme, det er faktisk noe som er en bønn etter hans vilje. Men altså, ingenting er skjult som ikke skal bli åpenbart. Heller ikke er noe blitt gjemt uten at det skal komme for dagen. Og så kikker jeg jo litt videre, og i både Matteus og i Lukas, i Matteus 10:26 og i Lukas 12:2, så står det faktisk ordrett akkurat det samme, altså disse to som jeg nå skal sitere. Matteus 10:26 og Lukas 12:2. Der står det en litt annen språkdrakt, men det står noe av det samme. Så står det, for ingenting er tildekket, som ikke skal bli åpenbart, og ikke noe er skjult, som ikke skal bli kjent.
Det står identisk i min bibel, både i Matteus og Lukas. Ingenting tildekket som ikke skal bli åpenbart, og ikke noe skjult som ikke skal bli kjent. Har du mye spørsmål? Hva skjer? Hvorfor er det sånn? Hva er planen? Hva er ditt kall over livet mitt? Hva skal skje med familien min? Hva skal jeg gjøre videre nå? Jeg føler på en måte akkurat som på en måte det at Gud har virket som om han har gjemt seg. Det står jo om at han skal la seg finne. Han skal la seg finne. Og jeg tror at den tida vi nå ligger, som ligger inni oss, er det at det vil være et år av avsløring. Et år av åpenbaring. Et år av at ting skal bli synlig som vi ikke har hatt muligheten til å kanskje se klart. Det er et dekke, det som er tildekket, det skal nå fjernes, sånn at mennesker skal få se Jesus. Vi skal få se Jesus åpenbare seg og manifestere seg på en så kraftig måte. Men dessverre så er det ikke sikkert at de vil gjenkjenne ham. Men vi vil gjenkjenne ham. Når vi kjenner ham, så vil vi gjenkjenne ham. Og jeg opplever det at det er en del ting som vil skje både i kirkelandskapet, men også i det landskapet som vi har både i Norge og på verdensbasis, at det er veldig mye her som på en måte, disse rystelsene vi har hatt, det vil gjøre at sannheten kommer fram, og du skal kjenne sannheten, og sannheten skal sette oss fri, men det vil gjøre vondt. Det er en del mennesker som blir avdekket nå, som at ting de lever i det skjulte, det vil bli avslørt, og det vil de ikke bli noe særlig glad for, også i kirke og menighet. Og det er igjen, da på en måte, det er vi, hvor er vi her? Vet vi hvem Jesus er? Vet vi hvem vi tror på? Vet vi hvem vi er? Vet vi hva vi står for? Lever vi et dobbeltliv? Lever vi et skjult liv? Har jeg lov til å spørre om det? Jeg bør ha lov til å spørre om det. Jeg husker jeg hadde en periode for, ja, det begynner å bli en del år siden nå, som jeg smugrøyka. Jeg prekte, og så smugrøyka jeg. For man skal jo ikke røyke når man preker. I hvert fall det har jeg blitt opplært til da. Ikke samtidig. Ikke samtidig, kanskje? Nei. Men i hvert fall så, der var jeg også da voksne menneske, og sneik meg rundt omkring, og med munnspray og tsss, ikke sant, og spray og greier, og røyka, og skulle liksom be for folk og greier, og i det hele tatt, det var ikke så lenge siden jeg var blitt innsatt som predikant, som forkynner. Jeg kunne ikke fortelle noen at jeg hadde dette problemet. Jeg kunne jo ikke det, og jeg gjemte det, altså, mannen min Bjørn visste det jo, men ungene mine, jeg gjemte det jo for dem, da, for jeg synes det var, ikke sant, jeg synes det var ubehagelig. Og det å leve i en tilstand at man stadig jobber med å holde ting skjult. Stadig. Og dette her, det dukker opp og dukker opp og dukker opp og dukker opp. Igjen og igjen. Og jeg var nesten avslørt stadig vekk. Det var et eller annet. Jeg husker det var en gang så måtte jeg gå tur. Jeg måtte gå så lang tur, ikke sant? For at ingen skulle få meg. Jeg måtte gå ekstra lang tur. For at, liksom, at jeg skulle få meg den her røyken. Og så kom jeg tilbake igjen. Det var vinter, så kom jeg liksom tilbake igjen. Og da plutselig så er det en ungdom som sier, lukter røyk av det? Og dermed plutselig så var jeg inne i en sånn, nei, det er jo ikke dette. Og så plutselig så merket jeg at jeg måtte begynne å juge. Men du skjønner at jeg var borte og snakket med noen folk her borte. Plutselig så begynte jeg å juge. At jeg snakket med, jeg sto sammen med noen som røyka, skjønner du, da lukter det sikkert av jakka mi. Altså, hvor fort det ene fører med det andre. Denne ungdommen avslørte meg, og jeg med en gang så var jeg sånn, ja, nei, og begynte med en løgn,
og begynte liksom, altså det å ikke være ærlig. Og dette er jo kjempelenge siden, men jeg husker den der skammen, at plutselig liksom at jeg avslørt. Det lukta av meg. Han visste det, han så meg. På en måte han så, hadde ikke sett at det røyka, men det lukta jo, ikke sant? Og jeg kjente meg avslørt, og jeg valgte å svare med en stor løgn. Så ballet jeg meg inn i en greie som var... Men jeg hadde dette på meg, jeg kjente den her inni meg. At hvordan skal jeg... Så det er ikke det at liksom, du syndige som røyker, det var bare det at det var det jeg drev med. Altså, hadde jeg drekket eller holdt på med noe annet, så hadde det vært noe annet. Og, men altså, det er visse ting, altså det at man holder på med ting som man kjenner at det er feil for en. Og klarer ikke å slutte. Og så blir det avslørt. Og denne følelsen og dette behovet for å dekke over og dekke over og dekke over. Dere vet, i tempelet, så var jo presteskapet, de hadde jo prestetjeneste på Jesu tid, sant? De hadde sine offringer, og de hadde sine ting, og de hadde dette forhenget, ikke sant? Og presten gikk inn en gang i år ved soning og alt dette her, og det var mye som på en måte foregikk der da, i dette tempelet, og de hadde jo tempelskatter, og det var ikke grenser på en måte på alt mulig rart, og de vokta jo da paktens ark, ikke sant? Som da var der bak forhenget. Og Guds nærvære som var der inne, som bare noen få kunne få lov å komme inn i. Hvis man leser om dette her, så var jo det ganske voldsomt. De hadde jo, ikke sant, med at de måtte jo ha masse røkelse, de måtte ha blod, og de måtte ha renselse, og det var masse greier. Og for eksempel at hvis presten da tilfeldigvis, for eksempel natta før presten skulle gå inn i det aller helligste for å få blod da opp, på paktens ark og så videre, sånn, som holdt de han våken. Han hadde ikke lov til å sove den natta i det hele tatt, så det var folk inne på rommet hans til å passe på at de skulle holde han våken, i tilfelle, for han skulle ikke gjøre noe synd etter at han hadde renset seg alle disse gangene. Og de var redde for det at hvis han sovna, så kunne han jo drømme noe som ikke var rent. Så derfor så var de så nøye, var de, på dette med at han skulle inn i det aller helligste, der Guds nærvære var, der paktens ark var, der var alle disse tingene. Så de opprettholdt en standard, en fasade som var helt vanvittig. Altså det var tusenvis av prester og et helt utrolig system med, hva kan du si, ikke sant, du har forhenget, og så hadde du da det aller helligste der inne. Så kan du si, hvis man da skulle, for det måtte jo gjøres rent der inne, så de hadde sånne spesielle sånne ganger og sluser opp og over og ned, sånn at, ikke sant, når forhenget var der, så ble de fira ned i kurver med ryggen til det aller helligste, for å liksom få ordnet med dette forhenget. De fikk jo ikke se den veien, for da døde de. Altså, dette var illusjonen, og det var dette de på en måte opprettholdt, denne helligheten og Guds frykten og alt dette. Og det er fantastisk at de anså Gud som hellig, på alle vis. Men alle var der at ja, liksom, vi må opprettholde en fasade, vi må opprettholde at dette her er fint. Og så dør Jesus på korset. Og det som skjer, for dere som har lest det, ikke sant, så revner forhenget fra øverst til nederst. Og hva er det som åpenbares? Løgnen. Paktens ark var ikke der inne. Den hadde ikke vært der inne på flere hundre år. Det de hadde opprettholdt som en løgn for å holde folk i hevd, for å holde folk i frykt, for å holde folk i denne fasaden, den sprakk. Det de fikk se, det var det at det som de hadde forsøkt å holde skjult, at Gud ikke var der, at paktens ark ikke var der, det ble avslørt. Hvor lenge de hadde holdt på den løgnen. I år etter år etter år etter år. Og så lurer du på, ja, hva er vår har av dette fra? Du vet at paktens ark, den forsvant da folket ble bortført til Babylon. Den hadde ikke vært der i det hele tatt. Men det visste ikke folket. De trodde at alt var i orden. De trodde at alt var på plass.
Men denne løgnen ble avslørt. Og jeg tror det at vi er på vei inn i en tidsalder der hvor løgner skal avsløres. Der hvor falske fasader av å være fine, hellige predikanter, eller jeg vet ikke hva, eller fine profeter, eller hva, you name it. Altså, jeg tror det skal avsløres hva som ligger i hjertet. Hva som er ekte, hva som er sant, hva som er rent, hva som er edelsk. Edelt, alt dette her, det kommer til å bli åpenbart, det som er tildekka. Kanskje vi er som har fine fasader og fine kapper. Gud kommer til å rive det dekket vekk, så du ser hvordan det virkelig er til, hvordan det står til. Alle menigheter og kirker og kirkesamfunn som opprettholder fasade og ikke slipper Jesus til, det vil bli avslørt. Og den hellige ånd, der han... Altså, de later som de fortsatt har han der, men han er ikke velkommen i det hele tatt, og det vil bli avslørt. Jeg tror det at Gud, jeg har sagt det før, det ligger en sånn her greie ut på hjemmesiden min, om dette her, there's a storm coming. Og i den så kommer Guds ånd til å, altså, jeg opplever hvordan Guds ånd bare overtok, og bare, jeg talte ut ting jeg tør nesten ikke høre på når jeg preker selv, for jeg kjenner ikke igjen meg selv. Men i alle fall, hvordan Gud kommer til å innta sine innvia plasser igjen. Uansett om det har blitt solgt, uansett om det har blitt utslettet, uansett hva som har blitt tatt, om det er et bedehus som er solgt til Odd Fellow, eller hva, jeg vet ikke, Frimur, eller hva. Jeg har ingen anelse, men Guds ånd kommer til å kaste seg over alle disse stedene igjen som er innvia til ham. For det er hans. Det er innviet til han, det er innbett. Og det betyr ikke at vi skal liksom holde hellig alle disse byggene, men alt som er innviet til han, det er hans. Det finnes så mange som opprettholder fasaden. Jeg husker før jeg ble frelst, så det som holdt meg unna Jesus, det var folk med fasade. Navn av å være kristne. Altså, rett og slett, en haug med hyklere møtte jeg. Og det er godt mulig, jeg møtte noen gode mennesker også, jeg skal ikke si det, men altså, hovedgreia var det at, altså, jeg kunne se det. Jeg kunne merke det. For det at, det kan du si, som jeg vokste opp og sånn, liksom, at jeg hadde kristne i nabolag og rundt forbi. Og jeg kan huske hvordan de så på meg med forakt. Det er ikke min Jesus. På møte, ikke sant? Halleluja! I fin dress og i alt mulig her. Og bare kalabashab og rasoff og alt dette greiene her sånn. Og kom hjem og nesten spyttet på ungene i nabolaget. Altså, dobbelt liv, dobbelt moral. Det skal avsløres hvem som virkelig har hjertet sitt ett med vår Herre Jesus Kristus. Fordi at Jesus han ønsker at vi skal følge ham i ett og alt. Ikke bare på møte. Hvem er du når lyset er slått av? Hvem er du? Og jeg opplever jo det, ikke sant? Altså, det er jo stadig folk som sliter med ting. Mye av folk som sliter med ting i Guds menighet. Og det er ikke alt som nødvendigvis er synd. Men hvis ikke ting kommer opp i lyset og i dagen, så kan det ikke avsløres og tas tak i. Gud kommer til å avsløre, jeg vet ikke om... Jeg hadde to sånne favoritteventyr da jeg var barn. Jeg levde meg veldig tett inn i dem. Jeg har veldig lite fantasi. Den ene var Den stygge andungen. Jeg elsket eventyr om Den stygge andungen. Jeg synes det var helt fantastisk, egentlig. Og det er jo helt utrolig, egentlig, hvor bibelsk det er, Den stygge andungen. Hvordan denne andungen på en måte blir det han er ment å være. Han har jo vært det hele tiden. Jeg synes den er så utrolig herlig. Men den andre, det var den her med keiserens nye klær. Ja. Jeg husker jeg var så fascinert av den som barn. Jeg regner med dere alle vet om den, ikke sant? Hvordan denne keiseren, han ville jo ha det fineste av det fineste av det fineste av det fineste. Og så snakket vi han rundt, da, for han var så opptatt av at det skulle være så bra, at han skjønte jo ikke at han ble lurt trill rundt. Så de kledde jo på ham det ene til det andre, og han trodde jo det at han var ikledd det som var så fint og så vakkert, at det var liksom bare, det var det høyeste av det høyeste av det høyeste, så ikke at han med sin forstand kunne forstå hva han egentlig hadde på seg. Men han var jo egentlig naken.
Og ingen turte å si noe som helst. Der han sprada som opptog for å vise fram disse fine klærne som han trodde han hadde på seg. Og så er det ett barn. Ett barn. Og Gud sier noe om det å bli som barn igjen. Vi er Guds barn. Vi skal avsløre. Ett barn peker og sier, ja, han er jo naken. Ett barn. Og jeg tenker, vi som Guds barn, vi skal få lov til å stå der, ikke med en pekefinger og fordømmende, men faktisk kunne si hvordan ting egentlig er. Hvordan rikets tilstand egentlig er. Hvordan egentlig tingene er. Og vi skal få lov å leve i en frihet og en sannhet som vi har lengta etter. Tror jeg. Og når vi er sanne og ærlige, da når vi mennesker. Da vinner vi mennesker. Da vinner vi menneskesjeler. Det betyr ikke at vi skal være perfekte. Men vi skal være ærlige med livet våre. Jeg tenker liksom alltid at jeg har så lyst til å være morsom, og jeg har så lyst til å liksom, underholde dere og komme med svære åpenbaringer og ting og tang. Så tenker jeg at det er jo egentlig bare å være øyentjener. Ja, så kan du si, selvfølgelig, jeg deler jo det som Gud, men innimellom så har jeg liksom så lyst til, jeg har ikke lyst til å være sånn streng, jeg har ikke lyst til å være sånn der, men Guds ord, spiser vi bare sukkertøyet? Det lurer jeg på innimellom, spiser vi bare sukkertøyet, spiser vi bare det som er godt? Ja, men Jesus er så snill, og er så mild, og kjære Jesus, min beste venn, og ja, han er så god at det var mild og nådig og ja da. Han har så mye nåde og så mye mildhet og så mye godhet og så mye rettferdighet at han ønsker ikke at noen skal gå fortapt. Han ønsker ikke at noen skal rote seg bort. Han ønsker ikke at noen skal gå glipp av denne nåden og denne sannheten. Og han er faktisk, hvis jeg leser skriften, så er han litt strengere enn han ble presentert. Han er det. Og det at han er tålmodig, det. Ja, han er tålmodig med oss. Han er veldig tålmodig med oss. Han er veldig ekstra tålmodig med meg, tror jeg. For jeg vipper. Til tider så er jeg sånn, nei, jeg vet ikke om jeg gidder dette her. Og så plutselig er jeg, fire, yes, come on. Og så er jeg sånn, nei, uff, orker ikke. Og så holder jeg på sånn, så får jeg dårlig samvittighet. Jeg tenker, men jeg har jo sagt til Jesus at jeg skal følge deg gjennom alt. Ok, nå kommer de sammen og sånn, ja, hyggelig. Og så, vi er mennesker, midt oppi alt sammen. Vi må være bånd ærlig med det. Men dette med åpenbaring da, så er det, så begynte jeg å lese Elsker Efeserbrevet. Og jeg ser om jeg løfter denne bibelen litt. Dette er syn, vet du. Ja, ja. Det er ikke alltid dette synet har lyst til å samarbeide. Jeg elsker da egentlig å lese Efeserbrevet og Galaterbrevet og alle disse her, for jeg synes at de røsker ganske godt. Og det har jeg gjerne godt av. Og så begynte jeg å lese i Efeserbrevet i vers 1. Og nå står det Paulus, med Guds vilje, Jesu Kristi apostel til de hellige i Efesus, som tror på Kristus Jesus. Tenkte jeg, ja, men da gjelder det han. Da er det fint, da gjelder det han, da gjelder det ikke meg. Altså, hvor fort man tenker det gjelder alle andre. Sant? Og så gjelder de i Efesus, det gjelder jo ikke oss. Nei. Men så er det de som tror på Kristus Jesus, jaha. Ok, neste vers. Nåde være med dere, og fred fra Gud, vår far, og Herren Jesus Kristus. For en hilsen. Nåde være med deg, og fred fra Gud, vår far og Herren Jesus Kristus. Er det sånn vi snakker til hverandre? Er det sånn vi poster på Facebook? Er det sånn vi tiltaler hverandre? Kanskje. Og videre vil jeg lovet være Gud, vår Herre Jesus Kristi far, som har velsignet oss med all åndelig velsignelse i himmelen i Kristus. For i ham
har han utvalgt oss før verdens grunnvoll ble lagt, for at vi skulle være hellige og ulastelige for hans åsyn. I kjærlighet har han forutbestemt oss til å få barnekår hos seg ved Jesus Kristus etter sin frie viljes råd til pris for sin nådes herlighet som han ga oss i den elskede. For noen ord? Leser vi det bare? Eller tror vi det? Leser vi det bare? Eller? Jeg kjenner at når jeg har lest, jeg tenkte at åh, Jesus, jeg skulle ønske jeg leste det som det jeg gjorde første gang. Og det var sannhet. Det var ikke bare ord, men det var sannhet. Og så står det videre, i ham har vi forløsningen i hans blod. Vi har det. Og når vi har det, da har vi noe å gi. Når du vet hvem du er, du vet hva Jesus har gjort. Og hva vi, altså, alle disse ordene, jeg var tygde på dem her i går morgen, så jeg tenkte, men kjære vene, jeg føler nesten som jeg ikke hadde lest det før en gang. For det er så vakkert. Og vi har da altså, forløsningen ved hans blod, syndenes forlatelse, halleluja, etter hans nådes rikdom. Og denne nåde, den har han allerede gitt oss i rikt mål, med all visdom og forstand. Da han kunngjorde oss sin viljes mysterium, etter sitt frie råd, som han forutfattet hos seg selv, om et frelseshushold i tidenes fylde, og samlet alt etter Kristus, både det som er i himmelen, og det som er på jorden. Og så står det, tror vi det her? Må Gud åpenbare ordet sitt, så det blir så det detter ifra hodet og ned i hjertet og i bevisstheten. I ham har vi, har altså, allerede, fått del i arven. Etter at vi forut var bestemte det, etter hans forsett, som setter alt i verk etter sin viljes råd. For at vi skulle være til pris for hans herlighet, som vi forut hadde håpet på Kristus. Og så, enda mer! Er ikke det nok, liksom? Men enda mer. I han har også dere, da dere fikk høre sannhetens ord, evangeliet om deres frelse. Ja, i han har også dere, da dere kom til troen, fått til innseil den hellige ånd som var lovt. Vi har fått den. Hallo? Vi går og venter på noe som helst. Han som er pante på vår arv, inntil eiendomsfolkets forløsning til pris for Guds herlighet. Av det her, altså, bare bla. Flere oversettelser legger så trykk på det her, at hallo, er vi klar over hva han har gjort for oss? Er vi klar over hvor dyr pris han kjøpte oss med? Er vi klar over dybden i det her? Er det bare sånn, jalalalalalalala? Og det er, ikke sant? Og så går det videre da, jeg må bare ha et par vers til. Du tåler litt til, sant? Yes, det er bra. Derfor, altså på grunn av det jeg nettopp har lest, sant? Derfor, etter at jeg har hørt om deres tro på Herren Jesus og om deres kjærlighet til alle de hellige, holder jeg ikke opp med å takke Gud for dere når jeg minnes dere i bønnen min. Og så kommer denne bønnen som jeg bare, jeg kjenner at det er en av de dypeste bønnene jeg har for min egen liv, mitt eget liv. Jeg ber om, dette er Paulus som ber for de kristne altså. Jeg ber om at vår Herre Jesu Kristi Gud, herlighetens far, må gi solfrid. Sett inn navnet ditt. Visdoms- og åpenbaringsånd til kunnskap om seg. Og gi mitt hjerte, deres hjerte. Opplyste øyne, så dere kan forstå hvilket håp han har kalt dere til, hvor rik på herlighet hans arv er blant de hellige, og hvor overveldende stor hans makt er for oss som tror, etter virksomheten av hans veldige kraft. Jeg stopper deg, for jeg kunne bare fortsatt å lese hele Efeserbrevet for deg. Det kan ta tid. Må Gud fjerne sløret så vi ser sannheten, avsløre dette, at dekket må tas bort, så vi ser hvem vi er, hvem han er, hva vi har fått, hva han har gjort, hvordan, altså hvilken
titel, vilken tillstånd vi är i inför Gud. Och det vill, det skulle göra att vi bryter ut i lovprisning. Ja. Mm. Bara det alene. Mm. Och med ett önskan om att dela. Ja. Mm. Ett önskan om att dela det som han har gett oss. Det sån jag sa i en setting så sa jag att för var sån jag sa att för att snacka med varför kommer det inte nya människor på mötena? Varför kommer det liksom inte, var är de nya människorna på mötet? Så säger jag att ja, men det är meningen att du ska ta dem med. Ja. Hallå. Och vet kommer det, sa jag, men jag har ju mer nog att komma ut av dörren själv. Är vi blivit mer än nog? Med att komma oss ut av dörren själv. Är vi blivit som, är jag blivit som, och jag vet det själv för min egen, så vet jag att det, när jag äntligen kommer på ett möte så har ju inte jag lust att köra hela Oslo runt och hämta folk och bringa folk, och det är liksom en styr. Jag tycker, åh, kan jag bara få dra på ett möte liksom. Jag tränger och jag tränger och jag tränger. Och så är det så, så, så vanskeligt för mig att tänka att ja, men det sitter faktiskt ej där och hon har spurt en del och hon har ju inte möjligheten att dra själv. Kanske ska ringa och höra om vi sitter på. Kanske ska höra om liksom är det något du, jag ska på möte, är det något du vill att vi ska be om? Inte sant? Du kanske har någon ufrestad människa i närheten och säger att vet du, jag vet om situationen, jag tänker inte ha namn eller något som helst. Hvis du vill så kan jag ta det med till menigheten och så kan vi be över det. Hvis du vill att vi ska, alltså vi är oss själv nog, och det tror jag Gud avslöjar mer och mer nu, att ja, men jag har ju mer än nog nu. Jag liksom, jag har inte tid nu. Det är det och det är det. Och jag själv har ju den situationen att jag har ganska mycket som pågår hemma. Som gör att jag egentligen borde varit hemma. Jag är ju mig själv mer än nog. Alla det, hvis dere hade hört vad som föregår runt omkring mig, så hade jag tänkt att ja, men kära vän, jag kunde dra något och bara ta det lite ferie, Solfri. Sykemeld deg, ta livet med ro, dette går fint, det er jo ingen som forventer at du skal liksom være ute og gjøre disse tingene nå, det er jo bare tullet du liksom, altså alle vil være dikk på det, for når de ser at jeg reiser, så, du kan ikke reise nå, skal du liksom, hva er det for noe? Ja, men jeg har gitt livet mitt til Kristus, så får han ta seg av dette kaos og dette rot og dette greiene her, så han får ta det her. Rett og slett, jeg har gitt livet mitt til Kristus, det høres jo så hellig ut. Vi er ikke så hellige. Bare så du vet det, så smugrer jeg ikke lenger. Bare så jeg må bare få den på plass. Rett og slett. Men alltså folk är på något sätt så upptagna att jag graver i våra skjulte liv. De är så upptagna att ta oss. Låt oss leva såna liv att det är nöd att ljuga för att ta oss. Att inte finna något. Rätt och rätt. För vi är friköpta i Kristus Jesus. Han har vi är under ombygging och jag tror det att som jag inleder med detta disse versene, så jeg tror det at Gud kommer til å avsløre så mye nå iblant Guds folk og ellers, at det er en fordel å omvende seg nå, før han sørger for at du omvender deg. Du får heller bøye kne før han tvinger deg i kne. Ja, men Jesus gjør ikke sånt. Han elsker deg, ja, men han elsker de der ute også så mye, at om han må oppsitt tvinge deg i kne, for å bruke det ordet, for å vinne de der ute, så gjør han det. For han elsker dem også. Ja, men det passer ikke meg, jeg ikke det, det passer ikke min personlighet, alt det. Men vi må begynne å praktisere det vi tror på. Vi må hvis vi tror på dette som er i Bibelen, så Guds folk kommer til å bli avslørt. På alle vis. Jeg håper at vi avslører Kristus i oss. Og ikke så mye annet grunns. Perfekte kommer ikke til å være uansett. Det er ikke noe mål. Det er kun en som er det, det er Kristus. Men det å praktisere. Og jeg tror også Gud kommer til å
och avslöja, alltså jag tror flera av oss kommer att få ett nytt möte med Jesus Kristus. Vi blir fört tillbaka till den första kärleken. Och Jesus kommer att uppenbara sig på en så stark måte. Jag tror det att det som skriften snackar om detta med att så förde han mig tillbaka till husets ingång. Jag tror Guds ande vill föra oss tillbaka till denne ingången till hans det livet med han. Jag tror att han vill komma och uppenbara sig på nytt. Jag tror detta är ett år, det som är tilldäckat. Ja, men jag ser att Jesus, var är du? Jag tror han vill bara fjärna slör och säga, här är jag. Här är jag. Och jag har inte förändrat mig. Jag är akkurat den samma. Jag är fortsatt din helbreder. Jag är fortsatt din Gud. Jag är fortsatt den som försörjer dig. Jag är fortsatt allt det jag sagt jag är. Jag kommer att göra det. Men jag, kommer till, jag tror det vill vara människor som får nya starka möter med den levande Gud. Däcke vill bli tappt bort. Så vi får se han. Vi så upp till han och strålade av glädje. Jag tror detta är en tid av avslöring, uppenbaring av vem han verkligen är. Och när vi verkligen ser han sån som han verkligen är ända en gång, så vill det göra något med Guds folk som är så fantastiskt och så vackert och starkt. Det blir ett år med uppenbaring av både hans härlighet, hans nådegaver, hans vägar, hans måte att vara. Det är en ingångsport här och jag känner på en sån förväntning till att jag igen ska få lov till att skue in i ögonen på min frälser. Igen ska jag få igen frälsesfriden på den måten. Igen så ska jag läsa skriften med hans ögon, med det blicken, med den salvelsen och de tingarna där. Det är inte något sånt att man ska mimra och det var så koselig den gången då. Jag tror vi ska se han, alltså vi ska se han i syner och uppenbaringar och drömmar och visioner på en så enorm måte att han blir ny för hjärtat. Det är också det jag kände när detta verset slog ner i mig. Inte nu är skjult som inte ska bli uppenbart. Nu på Jesus, var är du? Du vill komma plötsligt. Var du vill se ansikt till ansikt. Och han vill tala så klart och så tydligt. Och han vill uppenbara sin vilja och sin plan. Och det som du tänkte, ja nej, det där, det var ju någon som jag satt på kämpelänge sedan. Nej, det kommer till att komma helt upp i dagen igen. Han kommer till stadfästa det kallet och den utrustningen och det som han har lagt över livet ditt. Så du får det rätta fokus igen. Och det är han som ska göra det och inte du. Du ska slippa liksom, var är du? Nej. Man ska dra var och en in till hjärtat. Så vi ska vara friska i uppenbaring. Totalt. Någon gång så tänker jag liksom att jag har fött allt för sent. Allt var så mycket bättre för. Jag hörde om dessa väckelserna. Liksom vi läser om väckelserna. Liksom, så står det väckelserna med folk som verkligen liksom. Jag är född för sent. Men jag tror det att vi står inför en tid hvor så många av Guds folk vill ha få ett nytt möte med Jesus. Så vi väckes. Vi väckes. Guds folk väckes. Så intensivt och så och så närt och så intensivt att det vill explodera. Och jag ska avsluta bara med detta här med att du vet, då på pinsefestens dag, ja jag vet vi är i januari, pinsefestens dag var inte bara i pinsen. Nej. Vi lever i pinsen. På pinsefestens dag, när Guds ånd kom och uppenbarte sig för dem på denna måten som han gjorde, så var det så den reaktionen de hade när alltså Kristus med oss, alltså helige ånd, det var ju Gud själv som kom in i det rummet där och mötte alla folka och uppenbarte sig med kraft och med ild och med att jag är den Gud jag har sagt jag ska vara, jag utrustar dig, jag sätter dig i stånd.
Altså, når de fikk denne erkjennelsen av dette, så var det ikke sånn at ja, la oss bare bygge hytte her, dere. La oss være her på øvingssalen for alltid. For her, å, husker dere den gang da? Å, så fint det var! Å, det var ild, og det var brus, og det var sus, og det var herlighet. Nei, den umiddelbare reaksjonen når de fikk dette møtet med Gud, det var enda, selv om de hadde gått med Jesus, de hadde vært med Jesus, men den umiddelbare reaksjonen var det at de måtte ut av huset. De måtte ut på gata, de måtte ut, de måtte forkynne, de måtte, de klarte ikke å la være. Fordi at vi hadde fått et møte med den levende Gud og blitt fylt med kraft. Guds ånd hadde åpenbart for dem hvem de var. Det var starten på vekkelsen. Og jeg tror det, det er det vi kommer til å se igjen nå. At Gud vil åpenbare seg med ild. Og brenne bort alt det som ikke skal være der. Og rense og gi oss øyensalve så vi ser ham. Og vil åpne og bore opp ørene våre så vi hører ham. Og det vil være et folk som reiser seg så kraftig og så mektig. Fordi vi har fått et nytt møte hvor han har åpenbart seg for hver og en. Som han som sier, jeg er den jeg er. Den levende Gud kommer til å åpenbare seg. Så er det jo da, så jeg spørte meg, hva gjør du med det? Du kan jo si, å halleluja, så fint, og så kan du vitne da på ørkenmøter, eller så kan du la det ta tak i hjertet. Vi har et valg. Men vekkelsen, det starter med at du og jeg blir dratt tett inn i hjertet til Jesus, og får se han sånn som han er. Han skal åpenbares. Så jeg bare skal bare gå tilbake og lese akkurat det igjen i lyset av det jeg har sagt. Ingenting er skjult som ikke skal bli åpenbart, og heller ikke er noe blitt gjemt uten at det skal komme for dagen. Jeg skal få lov å møte han og se han her. Det kan vente til du dør. Og ingenting er tildekket som ikke skal bli åpenbart, og ikke noe er skjult som ikke skal bli kjent. Det er ikke bare de negative tingene. Det er Guds nåde, Guds godhet, Guds helbredende kraft, vekkelsen, alt det her, det skal åpenbares nå. Jeg kjenner, jeg kan godt mulig, jeg er ingen profet eller noe som helst, men jeg bare kjente det så i min ånd at det, for mitt vedkommende så opplever jeg dette som en sannhet, at det er dette vi nå går inn i. Alle disse rystelsene, de vil åpenbare det som ligger under, og det er sannheten. Alt rystes som skal rystes, og når dette rystes, så vil sannheten komme fram, og vi vil se ham sånn som han er. Og vi vil se hverandre, og vi vil avsløre, nei, kjære venner, han der er naken. Se å få kledd på han og få dekket han til. Og det er en helt annen preken. Jeg vet ikke på en måte hvorfor jeg kjente så utrolig sterkt på akkurat å dele den biten her, men jeg kjenner på det at det... Jesus har sitt frykt ikke. Hvis vi ikke har noe skjule, så har vi ikke noe frykt heller. Men han har en plan, og den åpenbares så sterkt i oss og gjennom oss. Og det er sånn som jeg har lurt på, liksom, hvorfor blir ikke den helbredet, hvorfor blir ikke det, hvorfor skjer ikke det, hvorfor er det sånn? Altså ikke negativt, ikke kritisk, men jeg har liksom tenkt, ja, hva er det Gud, hva er det, hvorfor? For Bibelen sier jo at vi skal legge hendene på de syke, og de skal bli helbredet. Og vi ser jo, men jeg tror det også skal åpenbares hva som er til hinder. Alle disse tingene, Gud vil åpenbare dette året, jeg tror det vil være et år hvor veldig mye av dekket blir tatt bort. Og vi får se ham sånn som han er. Og da burde du egentlig vært veldig blid og fornøyd, men dere ser jo ut som en gjeng med statskirkefolk. Unnskyld at jeg er ikke noe gærent med statskirkefolk, men jeg har sett dem mer levende der. Hvis jeg blir så slått til, så var det statskirkefolkene som faktisk var kreative. Det var det. De ordna jo møter hvor de sto på trappa og preka til bilene. De var ute og gikk tur med folk. De var kreative. Hvor satt alle pinse- og påskevennene? Satt hjemme og skalv. De fleste av dem. Men vi må vente. Vi må underlegge oss myndighetene. Så den norske kirke har faktisk imponert meg. Og det betyr ikke at jeg liksom plutselig nå skal gå inn der og bli prest eller noen ting. Det er ikke det som er saken, men jeg tenker at vi... Vi må kjenne tida vi lever i.
og må begynne å bevege oss inn i det som Gud har faktisk har tenkt. Så jeg, ja, nei, men du er så gammel, du er så ditt. Nei. Jeg har tenkt på hvor gammel Abraham var og hele gjengen. Jeg har ikke, det er ikke noe unnskyldning av noe som er slag. Jeg tror at disse helgene kommer til å bli veldig, veldig annerledes fremover. Og jeg kjenner at, Guds ånd bikker meg mye mer på utrustning. Mye mer på utrustet i helgen. Enda mer på utrustet i helgen. Mye mer større fokus i det hele tatt. For at jeg sier, ja, men hvordan? Og jeg kjenner at Gud har lagt det på meg, at det blir mye mer av det. Sånn som når... når vi skal ha denne leiren på Tømmerneset, for eksempel, ja, da, hvis ikke du har tenkt å signe deg opp der, så går du glipp av noe. Der skal vi snakke om både dæmoner og profetier og alt mulig rart. Vi skal bare pøse på og utruste Guds folk for den tiden som ligger foran. Og få folk på banen til å virkelig gjøre det som de har drømt om kjempelenge. Så jeg kommer til å bruke enda mer tid på utrustning av Guds folk. Ikke at jeg kan det så veldig godt, men jeg tenker det lille jeg kan, det har jeg lyst til å gi bort. Men det er en annen preke. Det er dette jeg kjente på, liksom på en måte at jeg hadde lyst til å bare dele akkurat her, at vet du hva, ha forventning å be dette ut. Rett og slett at når den dagen som jeg kom og vittnet første gangen og fikk meg på møte første gang, så satt jeg i stua med, så sier jeg at, vet du hva, Sofie, Gud har en plan for deg. Og her om dagen så ble jeg minnet på det, så tenkte jeg, er det dette som er planen? Nå begynner det å avsløse. Er det dette? Begynner jeg nå å komme inn i Guds plan? Og Gud har en plan for hver enkelt her. Og nå tror jeg han kommer til å løfte oss inn i disse tingene, så vi må hjelpe hverandre. Halleluja! Yes, amen! Vi er klare. Er det noen som er klare til å begynne å bruke nådegavene? Yes, ja. Alle venter på hverandre og er så forsiktige at det. Ja. Når jeg skal ta på meg ordentlig combat boots, så skal jeg skarpe dere bak den hele gjengen. Ingen tør å komme. Nei, men vi trenger Guds nåde og Guds kraft og Guds nådegaver i funksjon, ja. Vi trenger det. Veldig. Og vi trenger å hjelpe hverandre til å komme ordentlig inn i det. Så det er en sånn greie som jeg kjenner at det er et nytt kapittel i min vandring, sånn sett. Herre Jesus, jeg ber om at du, det sløret som har blitt lagt over ditt folk, av motløshet, apati, tafatthet, latskap, tvil, mismot, alle disse tingene som bare har kommet snikende og lagt seg som et lokk. For jeg ber om at det skal fjernes. Jeg ber her om at alle disse filtre som på en måte har gjort at vi har trekt oss tilbake, jeg ber om at de skal fjernes sånn at vi ser deg klart. Og at vi hører deg klart og ser deg klart. Og at ordet igjen blir som honning, som det friskeste av det friskeste, og at vi faktisk gjør det vi tror på det som står der, og vi handler på det vi tror på. Jeg ber Jesus om at du utruster ditt folk til å utruste hverandre, og hjelpe hverandre inn i gave, inn i den planen du har, Jesus. At det ikke er bare om å gjøre at ja, nå skal jeg liksom finne ut hvordan jeg skal gjøre det her, men at vi sammen skal utforske alle disse tingene som du har gitt oss som nådegaver, at vi sammen skal få lov til å gå inn i en sterkere dimensjon av hvordan vi skal møte mennesker med de gavene som du faktisk har gitt. Jeg ber Herre Jesus om at hver eneste en skal få lov til å oppdage de gavene som du har lagt ned i dem, og ta dem i bruk igjen. I fullt mål. For Herre, du angrer ikke på nådegaver. Jeg takker deg for at vi skal komme i bruk igjen, i fullt mål. Det skal yre og kry og... jeg finner ikke ordet. Jeg vrimler av nådegaver. Det skal være et kaos av nådegaver. Det er en ord kaos. Kaos i menigheten. Halleluja! Du er ordens Gud. Og det er din orden jeg vil ha, Jesus, ikke vår. Kaos i menigheten.
Jeg ber om forvirra menighetsledere som drar seg i håret og ikke vet hva de skal gjøre for noe med alle disse folka som jubler og priser Gud. Jeg ber om at det skal være sånn at vi får så mye kritikk, men allikevel jo mer kritikk vi får, så er det jo, altså hvis vi får kritikk for å følge deg, Jesus, så skal vi jammen være bra, bra alt sammen. Jeg ber om at vi, når vi får motstand fordi at vi følger deg med alt vi har, så ber jeg om at vi skal samles og be så hele huset rister av ditt nærvær. Jeg ber Jesus om at vi skal ha tilstander som vi kan kjenne igjen i skriften. Jeg ber om at det skal være at når mennesker kommer til Guds forsamling, så skal de bli løst ifra lenker og bånd. Jeg ber at du skal bli løst ifra demoniske greier, du skal bli løst ifra avhengighet, du skal bli løst ifra alt det som de har kanskje prøvd å gjemme av forskjellige ting. Og så jeg ber Jesus om at det skal være en åpenbaring som gjør at folk blir satt i frihet til å løfte blikket og stråle av glede, Jesus. Tusen takk, Jesus, for at du har et ønske om å utruste ditt folk. Hjelp oss til å hjelpe hverandre til å gå videre og ut i det som du har. Jeg ber om det, så ber jeg at du gir oss mot til ikke å rygge unna når du prøver å dytte oss ut i ting, men at vi faktisk våger, fordi at på ditt ord, så som Peter da han gikk ut av båten, så sa han at på ditt ord så går jeg. På ditt ord så kaster jeg ut garnet. På ditt ord så gjør jeg det og det. Jeg takker deg her at ditt ord igjen skal åpenbares i den renheten som det skal være. Ber om det, i Jesu navn, og alt folket sa. Amen. Jeg så det at det var i hvert fall ett menneske som var litt begeistret når vi snakket om utrustning. Dere andre får bare omvende dere ned på kne hele gjengen. nei, enda mer vi skal gjøre. Nei, det er jo... Dette er jo det naturlige blant Guds folk. Det naturlige er at vi skal vandre i disse gavene. Det naturlige, det er helt normalt. Vi er jo ikke normale. Vi er ikke normale mennesker. Vi er liksom... Han er profeten som var hjemme hos oss, han David Buck Hudson, han redde, sa det at «You're all aliens», sa han. Altså, dere er alle sånne romvesen. Ja. Men vi er ikke av denne verden. Ja, altså vi er ikke av denne verden. Vi er i denne verden, men vårt hjemland, det er et helt annet land. Vi skal reise dit en dag, men før det så skal vi faktisk, som i himmelen, så opp på jorden. Guds herlighet skal forkynnes, det skal praktiseres, det skal utøves, det skal merkes, det skal kjennes. Det skal prege både bygd og by og nabolag og familier, Guds ånd, og det er gjennom disse gavene. Det er ikke for at vi skal kose oss med å se hvor mange medaljer jeg har, se hvor flink jeg er til å be, eller hvor flink jeg er til noe som er. Nei, det er for at mennesker skal få lov til å oppleve Guds herlighet, og Jesus skal bli stor. For det er han det handler om. Nå begynner jeg igjen. Er dere klare for å si til Jesus, altså, om det er noe i meg som du trenger å luke bort, så ta det. Jeg har vært nødt til å ta noen sånne runder i det siste i mitt bønneliv, så jeg har bare sagt, Herre, jeg kommer ikke på noe. Altså, hvis ikke han minner deg på det, så ikke begynner å grave. Men Helligånd, er det noe i meg som jeg trenger å vende meg bort ifra? Er det noe i meg som... Så ta det. Gjør det som trengs, for jeg klarer ikke det selv. Men gi ham tillatelse til å fjerne de tingene i livet som er i veien for at vi skal kunne se ham og tro ham. Helligånd må ransake hjertene våre, sånn at vi virkelig kan få luka i hjertet, og omvende oss. Det er viktig. Det er viktig. Ja, vi er elsket uansett. Vi kommer til himmelen nå. Vi gjør det. Men om det er noe som er til hinder, hva som helst som er til hinder, så bare gi Jesus tillatelse til å ta det. Det er på tide at Guds folk omvender seg. Dersom mitt folk omvender seg, er det bare det står for noe? Dersom mitt folk, som er kalt ved mitt navn,
ydmyker seg og ber, så vil jeg lege landet, ja. Yes. Ydmyker seg og ber, omvender seg fra sine onde veier. Ja, det jo, ja. Omvender seg fra sine onde veier. Ikke sant? Så hvor står det her, husker du det? Andre bok, 7-14. Andre krønikebok, 7-14. Amen. Det er ikke sant på en måte, for det finnes ikke fordømmelse for den som i Kristus Jesus. Det gjør ikke det. Men la ikke det bli en sovepute. La ikke det bli en hvilepute for ikke å gjøre det han sier. Ordet sier klart, omvend dere og tro på evangeliet. Omvend dere. Og det kjenner jeg selv at jeg må gjøre stadig, fordi at jeg roter meg bort i et eller annet greier. Det er, vårt liv med Kristus er et liv av omvendelse. Hele veien. Rett og slett, ikke bare sitte med billetten i handen og vente på å komme hjem til Jesus en dag. Vi skal ha med oss mange. Amen. Ja. I morgen så starter møtet 3:00. Og bare så du vet det, så er det bønnens time. Bibelen sier 3:00, det var bønnens time. Ved bønnens time så gikk Peter og Johannes opp til tempeldøren den fagre. Så det er veldig bibelsk, 3:00. Og grunnen til at det er 3:00, det er rett og slett fordi at fram til da, så skal du få lov å praktisere. Og man sa, å nei, nå skal man ha gatemøter. Neida, du skal få lov til å spørre Jesus, Herre, hvordan skal jeg kunne være til velsignelse? Kanskje du skal ringe til noen, kanskje du skal sende en tekstmelding, kanskje det er noen du skal invitere med deg, kanskje det er noen som sier at du, jeg skal på møte, er det noe du vil vi skal be om? Altså, hva som helst. Denne tida, og om du trenger å handle, eller hva enn du holder på med. Og kan vi si, det jeg har hatt veldig stor glede av, ofte her, har vært at vi går ut sammen, på et eller annet sted, på en eller annen kafeteria, eller et eller annet. Og det at når vi går ut sammen, så er vi kristne ute sammen med andre mennesker. Og det bør vi være mye mer. Yes. Mye mer. Være kristne. Ja. Ikke sitte der og snakke om rørt og fart og god få. Ikke sant? Og det siste, det siste er liksom strømprisene og den er snø. Slutt! Forkynner evangeliet! Så, vi har vel ikke organisert noen ting, men jeg tenker at kanskje, jeg vet, har vi noen tanker om det? Har vi snakket noe om det? At vi skal møtes på et eller annet vis på dagtid? Jeg er åpen for forslag, men det kan vi ta sånn utenom mikrofon. Men at vi praktiserer på dagtid i å være medmennesker. Leit etter noen å velsigne. Altså hvis du er på kafeteria, altså liksom sånn, altså Hofstad, han burde jo vært det som trenet oss og drillet oss på sånn, han er jo så ydda. Altså det var plutselig bare et eller annet sånn, ja, men jeg har ikke tatt meg penger, plutselig, bam, der ligger kortet hans, tenkte jeg, skal jeg ha tatt det? Jeg gjorde ikke det. Men den gjestfriheten, den mildheten, det der med, skal jeg spandere på deg, skal jeg gi deg noe, er det noe jeg kan hjelpe deg med? Er det noe jeg kan, skal jeg måke av bilen din, skal jeg, altså. Og så er det portbok der, kanskje. Ja, selvfølgelig vitnesbyrd til slutt. Men så er det møte da 3:00, og så har vi fellesskapet mellom her, så er det møte på kvelden. Og det er, og dere må be spesielt for det møte 3:00, for at da kommer det noen som aldri har vært på møte før. Da må dere oppføre dere som ekte, gærne, Jesus-elskende kristne mennesker, som bare elsker, bare lat som, i hvert fall så godt dere kan. Fake it till you make it. Vær normal. Men jeg tror det at vi må være mye mer opptatt av å praktisere. I morgen til og med skal du pusse til meg, Herre, led meg. Vis meg. Led meg til hva som helst. Uansett hva det er, så er det bra hvis det er han som har bedt om det. Men praktiser frem til 3:00. Og så bare fortsetter du da. Ja. Amen. Man kan jeg sette av meg nå? Ja. Ikke så nøye. Men det kan ikke gå bak inn, for da blir det fullt der. Men vi kan sette mettene i... Ja, men altså, det går an å spre også, men dette kan vi avtale etterpå. Ja, vi kan avtale dette etterpå, men hvis man har lyst.
rett og slett å være kristne mennesker ute blant andre mennesker. Yes. Så åpner vi her, kan vi si her, halv tre. Ja, døra er åpen her, i hvert fall fra halv tre. Ja, nei, men Gud velsigne dere. Kaffe, samtaler, alt mulig rart. Og så har vi som ser, altså det er folk her som faktisk trenger at du bruker gaven din. Hvis dere skal be for noe, følg reglene. Spør. Ja, men spør og så videre sånn. Altså, følg reglene, vær litt sånn, prøv å være litt sånn, ja, fin. Ja. Men da skal jeg skrive av med duppedingsen min, og så skal vi ta den derfra. Okay. Det är fint.